Skal vi gjøre det? Kom, mer. Hallo! Hvorfor? Du sint, Rie. Hallo? Men gutter? Nei, jeg ser på noe greit. Se hva det er. Nei, hei du! Du, det merker ingenting. Nei, du. Men det var litt dumt av meg. Jeg er jo en kjærlighetsfe, og jeg bare føler at jeg hadde en plikt for å passe på det treet. Jeg føler en slags omsorg for det som lever, og at jeg vil ta vare på det. Og for meg å se på at noe som lever blir skadet, det er noe som treffer hjertet mitt. Så jeg bare merket at det gjorde skikkelig vondt, og jeg ville at de skulle stoppe med det.